Sånn! Da ønsker jeg velkommen til første episode av Let's Play av World of Warcraft. Da er jeg sammen med Jon Remi. Si hallo, Jon Remi. Yo, hallo. Hei. Det vi skal spille da er Dwarfs, og da har vi bestemt oss for å spille Shaman og Warlock. Så vi får jo bare se hvor lenge vi gidder å holde på med det her, men antagelig så blir det kanskje en eller to episoder i uka. Se hvor mye vi gidder. Yes. Yes, da kan vi egentlig bare begynne da. Begynner vi med Christ? Begynner å nuke. Da begynner vi å nuke ned. Skal vi se. Så, vi bare sprer ut og bare slay dem all. Vi må mob-tagge litt. Det er litt smart. Vi ser det. Og bare som sagt, vi har fullt Helm Gear, så vi håper på at dette skal gå veldig, veldig fort. Sånn, da er vi ferdig. Da lar vi det. Pants. Ja, vi tar pants. Vi bytter ut pants med Leveling Gear. jeg tok det her etter jobbs. Det er jo helt nytt i forhold til før, når jeg levelet min forrige dwarf. Sinnssykt. Er det noe vi skal gå rundt og heale de her dudene og drepe de svære beisten? Ja. Skal vi se. Fikk du vei nå? Jep, det gjorde jeg. Så bra. Det er nice. Det er nice, da kan det gå litt fortere enn det jeg hadde håpet på. Yay! Ding. Vi burde egentlig reise til Darkmoon Pharaohs og få den der XP-boosten. Vi kan ta den når vi kommer inn til Ironforge, sånn i level 2-3. Nå healer jeg enda en sånn. Ja, nå er vi ferdig. Da har den gjort. Det gikk fort. Åja, shit, jeg hadde glemt å ta på autoloot. Nå er det sånn at... Åja, jeg har det sånn at jeg alltid looter, selv om jeg er sånn... Low-level-greier, level 1. Ja, det er jo alltid det. Så var det heller selge alt på slutten. Ja. Åh, her var det mange shit. Vi slayer litt. Get owned. Getting owned. Vi kommer nok til etter hvert der vi begynner å prate på engelsk, når folk vil ha det på engelsk. Men vi begynner på norsk, for det er kun norske folk som ser på serien, eller som ser på channelen min. Derfor så tar vi det på engelsk. Nei, norsk mener. Skal vi se. Det blir litt XP ut av det her. Ja, level 3. Nå kan jeg dotte, så nå kan vi ta massive pull. Ikke sant? Det er digg. Men jeg kan jo snakke litt med du, Jonny, mens for det er jo ikke mange her som vet hvem du er. Nei, det er det ikke. Så da kan jeg jo spørre deg hvordan i huleste er det du er kjenner hverandre? Vi ble jo kjent på... Vi tok og konfirmerte... Og samtidig da, på Philadelphia. Ja, det er jo litt, litt kult, for det er jo ikke så mange som, i hvert fall de amerikanske viewsene eller de engelske viewsene som vet hva konfirmasjonen er. Men de skjønner kanskje ikke helt hva vi prater om uansett. Nei. Men ja, de konfirmerte oss sammen, så det var jo spennende. Det var med vel 4 gutter og en 10-11 jenter eller noe sånt, var det ikke noe sånt? Jo. Det var spennende. Det var jo nice. Det var nice. I hvert fall så... så har jo... Det var vel noe nylig egentlig at vi begynte å prate sammen igjen. Når jeg begynte å spille WoW igjen. Var ikke det? Nei. Det var når jeg ble kjent med Tore og deg. Det var det, ja. Ja. Så da... Så begynte vi å... Begynte jeg å bli med på Philadelphia noen ganger da. Ja. Så har vi vel spilt litt LoL sammen, og...
Og nå spiller vi vel nesten kun WoW sammen igjen. Har du tatt de dummiene her? Jeg tror faktisk jeg ikke fikk opp de ene quest her. Shit, ass. Skal vi se. Det er bare løper inn og leverer. Ja, sånn. Ja. Jeg tar igjen. Fordi ja. Jeg er så sinnssykt rask. Skal vi se. Skal vi se hvem som er raskest. Skal vi se om jeg i det hele tatt har skills til å ta det igjen? Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Nå skal jeg ut og finne cask. Nei, jeg skal levere noe cask. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal. Så lenge siden jeg har vært her nå. De her Forgotten Dwarf artifacts. Ja, de skal jeg ta etterpå. Jeg husker ikke. Ja, det har ikke jeg vært borte før, men jeg har ikke vært borte i den her finne øl. Men det er jo normalt det for dverger å ha øl. Skal vi se. Vi må helt opp dit, ja, ok. Det var ikke bare. Åja. Det er sånn sjaman-quest, den ene her, ja. Hvilken? Det er en med... Som at det går helt opp til den trappa der. Ja. Så til en sånn sjaman-dude. Du må opp til de høyere krefter og finne sjaman-kreftene dine. Ja. De her artefaktene, det var jo helt forferdelig å finne. Sånn. Der tok jeg den der... Practice dummy-greiene. Sånn ser jeg, hvor er de her artefaktene? Nei, jeg vet ikke. Nå hadde det vært greit med sånn enchant på bootsa. Sånn der 80% movement speed. Da måtte du nesten ha tale om boots. De burde egentlig hatt. De burde lagt ut mye mer Helum-gen når de kom ut med Mr. Pandaria. Ja, det hadde vært nice med fullt Helum-gen, liksom. Alt fra belte til neck, wrist, hansker, boots, belte. Men de ringene er jo helt umulig å få tak på. Da må du drive med fishing, og det er kjedelig. Nå er det der cask-greiene. Skal vi se? Ja, keg, faktisk! Men jeg tror du må bare finne de artefaktene her, for det virker som det er større plass å finne de her enn på den andre siden. Ikke sant? Skal bare ta de kegs her, så skal vi se. Må man ta noen sånne her tracking chests eller noe sånt, for å finne de artefaktene? Skal vi se. Ja, ah, der fant jeg en, wow. Ja, de ligger jo sånn snøklump på bakken. Ja, det ser jeg. Det var... Det er ikke lett å finne på å si det sånn. Vi ser... Det var alt på den siden her, tror jeg. Ja, jeg fant kun en på den andre siden. Da skal vi se om jeg kan klare å finne noen flere her borte. Tviler på det. Hvor mange har du nå, da? Ja, en. Ja, samme her. Ja, da fant jeg en til. Nei, nei. Jeg leder over det. Nei, jeg fant også en til. Aha. Tror vi finner en og jakter på likt. Ah, nå ser jeg enda en. Den er litt langt vekk. Den er utenfor quest-greien, faktisk. Da er den gekte. Da er den fake. Nå tels den ikke. Nå tels den ikke, nei. Da hadde du fortsatt bare kun en. Og jeg fant en til, og så enda en i sikten. Nei, hva er det du? Gi meg en enda, da! Ja, ok, ja. Du kan ta den her. Her. Thank you. Det må være litt fair play, hva? Ja, vi må levele på litt. Jeg ser enda en lengre enn jeg her. Ja. Men jeg mangler den keggen her, da. Men den er rett ved siden av keggen. Du var sunn. Fant du keggen? Jobstone. Jeg mangler to sånne artefacts. Kan hjelpe deg å finne noe, skal du si det? Ja.
Det er de verste questene i WoW, det er å gå rundt og så lete etter, og så er de så små. Ja, det er det. Små snøklumper. Ah, jeg fant deg! Tror jeg? Nei, det var bare noen fotavtrykk. Kanskje den er bak til her, jeg kan sjekke bak til. Men kanskje jeg ikke kan se de lenger på grunn av... Jeg tror ikke noen av oss kan se deg. Bli ferdig med det. Er det nettopp det? Nei, for jeg tror du kan se snøklumpen på en måte. Vi må se her. Jeg har fortsatt litt sikkert til å gå, så kan jeg sjekke litt overalt. Mens du leter etter dem, så kan jeg mobgrinde litt. Da skal jeg gjøre det. Der, jeg fant en. Det er bare en til, så er jeg ferdig. Se her. Der! Ja, der så den da. Dot! Men, ja, hvordan spekker du har tenkt å levele som da, Jonny? Jeg tenkte å være resten og heale. Ja. Så, off-spek, det blir jo elemental da. Ja, elementet er jo det jeg spilte på min shaman, så. Mm. Men, hva synes du det skal være? For jeg har ikke peiling, jeg har ikke spilt Warlock før, så jeg vet ikke helt hva jeg skal velge. Ja, ikke, jeg har heller aldri spilt noen Warlock, så... Ja, men da sier vi sånn at dere som ser på det her må gjerne skrive i comment section below hva jeg bør være. For jeg har ikke peiling. Så, for dere som vet hva WoW er, så kan jo dere skrive hva jeg bør være, for jeg har ikke peiling. Så en til. Er det et quest for du? Nå er det ikke noen quest, nå må jeg ut og... Nå er det vel Priceless Rockjaw Artifact, og så er det Boarhunch og Wolfhide. Er ikke det de to du har? Jo. Ja, bra. Er det ditt pet som er på den der? Ja. Oh no! Oh no! Ja. Hvor har vi de her da? De har vi der, ok. Drep meg i ulver og... griser. Jeg bare tar massivt pulle. Jeg krittet 107. Oh yeah. Ah, du kan med dotter i. Ah, nice. Dør av dotten min er jo. Det er det beste. Derfor er jeg jo dør da. Det hadde vært litt kjedelig. Yay! Samtidig. Nice. Jeg får vel nøyaktig samme XP nøyaktig samtidig. Det er nice, vet du. Så må det være det hele veien. Skal vi se, nå mangler kun to sånne der grisemat. Og så mangler jeg en sånn ulvepels. Jeg mangler bare sånn borgreier. Kult. Sånn, mangler jeg kun borgreier. Den droppet han ikke engang, vet du. Ikke sant. Vi skal ta de her også, skal vi se. Jeg bare drar med meg et par stykker, så kan du bare DPS de ned. Skal vi se. Skal vi se, to igjen her. Jeg har fulle. Det var ikke doffer, men jeg fikk det. Ah, han kastet det sikkert på meg, vet du. Det kan være. Han har en spill som heter Throw Artifact. Hvor mange har du? Nå er jeg fulle. Men jeg mangler boars. Ja, de er litt fremme. Ja, jeg har boars. Jeg har tre boars her. Fire, faktisk. Litt nærmere, sånn. Fikk jeg en her for noe?
fikk jeg en. Fikk jeg en til, når mange ble en. Jeg har full nå, så når mange ble kun bare en board til, da. Ok, det er en oppi her, tror jeg. Helt sikkert, liker seg oppi skauen. Der er den. Jeg ser han. The Multitudes. Jeg kan pulle en til i tilfelle jeg ikke dropper den andre. Jeg ser noen ting. Så GZ til Guildis. Man sier GZ til Guildis, det er viktig. Sånn. Der. Da er du ferdig. Men jeg trykker på numlock, vet du. Ja, ja. Nå kan jeg slappe litt av. Det er chill. Ja, nå har jeg fått Primal Strike. Har du ikke det? Mhm. Det er digg. Da kan du bare smekke folk med staven. Mhm. Ikke sant? Mm-hmm. Jeg får ikke ny spill før level 20. Vi ser, her har vi litt... chests, det er ikke litt... Nei, bare ta den som jeg får mest penger for i vendor. Vi ser, nå skal vi... ned til campen i bonden. Indeed. Bare gå og så dotte alt det jeg ser. Det kan jo være lov. Ja. Litt lov i hvert fall. Jeg merker at det er stor forskjell fra når jeg spilte i Vanilla. Ja, vi har... grind i forhold. Grind i forhold, ja. Men ja, da. Nå skal vi inn i de hulene, ja. Ja, da kan vi begynne her borte, så kan vi ta de boksene. Ja, du vet hvordan vi holder på å glemme å ta. Sånn. Mens du holder på med det, så kan jeg bare pulle... Å nei! Jeg tok og så misklikket på en sånn pet. Og den var rare. Ja, ja. Samme. Jeg tror alle sånne low-level pets er rare. Tror du det? Ja, men liksom... jeg misklikket den. Uh-oh. Det vil hjelpe jo. Ikke noe problem med Warlock. Jeg bare løper og dotter ting. Kiting skills. Run away! Run away, little girl. Run away. Og her har vi en sånn bucket. Bucket? Da spirits be angry with you. Fikk du den nå, eller gikk den vekk? Nei, jeg fikk den ikke. Vi bare ventet til den kommer tilbake, for vi må slaye hver dame uansett. Oig. Don't worry, child. You need Nick. Puller det, mens skal vi se. Gonna help us through this. Ja, man. Vi bare går og gjør ferdig hula, er vi ikke det? Vi må inn og drepe han... Nei, det er etterpå det. Vi må inn og drepe han hovedbossen. Mm. Oi! Det var en 84. Han drev sikkert med noen discovery-stuff. Sikkert du vant det. Ok, jeg skal bare ta den bucketen her, så går vi til den andre plassen. På motsatt side, tenker jeg meg. Ja, helt riktig. Skal vi se, nå kan vi pulle den her nå. Pju! Du er 9 krit, yeah! Petten min krit er 66. Jeg tar nesten å own meg allerede, jo. Ja, petten eier det. Der er OP-leveling. Ikke sant?
Nå healer seg selv med å levele, vet Det er det jeg tenkte å gjøre. du. Bare pulle så mye at det levela. Hvorfor kjøper man noen bags etterpå på Nå har vi en priesten? boks. Haha, nå tok den før deg. Oh, nei. Bare venter meg til dine er tilbake. Ja, den kom så raskt, da. Der. Sånn. Så går vi videre oppover her. Fortsetter å sleie trolls. Vi liker ikke trolls. 160. Trolls. Jeg kryttet 160. Man. Me so jelly. Er du jelly? Her blir det heftig pullings. Her blir det pullings. Se der. En buks. Sånn, så prater vi med henne. Venter vi på boksen, så er vi ferdig. We're gonna let you in. We're gonna run around and desert you. Sånn, leverer vi, så kommer vi videre. Skal vi se, sånn. Gleder meg til jeg får noen dot-greier. Lava burst, er det ikke noe sånt det heter? Flame shock. Du har fått en sånn liten dot. Den har en heftig lang cooldown. Ah. Så hvis du skal ha noe som på en måte skal gjøre sånn instant cast, så er det enten earth shock, flame shock, frost shock. Ja, noen av de. Jaså. Healing herbs. Det var en nytt quest da. Ja, fikk vi litt gear. Nei, det gjorde vi ikke. Litt frames. Nå skal vi inn og sleie bossen. Yes. Bare pulle med oss all på veien. Kan jeg staffe litt? Staff action. Staffere. Du kan løpe stafett. Ja. Ha, jeg hittet... Jeg krittet 132 med staff. Nice. Det var kanskje med Primal Strike, det. Jeg krittet 160 igjen. Med Shadow Bolt. Der. Bare løp opp her, tenker jeg meg. Da tror jeg vi kommer rett opp til bossen. Hvis jeg husker det riktig. Det er mange flere NPCs enn det var før der. Ja, men det er fordi de er noe nøytrale, i stedet for å være aggressive. Det var det de var før. Ja. Det gikk litt med løp på uansett hvem du var. Ok. Novis. Jeg tror vi vet at nesten alle huler i hele WoW er prikk like. Ja. Det er morsomt. Det er morsomt. Skikkelig kreativt. Skal vi se. Ninja puller han opp hit da. Hva skjer da? Vi bare hopper. Jump! Nå må du koppe, ja. Sikkert så blir han sur.
Sånn, så bare dotter meg litt rundt omkring. Elementen bare døde til dotten min. Men det er dinga min. Nå er vi 6 år. Ja, det er min 6 år alle sammen, og eldre blir vi ikke, dessverre. Så barnslig er vi bare. Sånn er det bare. Ja, men da er vi ferdig her. Da går vi, beveger vi oss utover igjen. Ja, nå fikk jeg noe nytt. Urtsjokk, nice. Ja, det blir på krittet 200. Nice. Urtsjokk er OP. I hvert fall når du krittet. Jeg har krittet 163 nå. Boom. Ja, men beveger vi oss videre. Nei, Urtsjokk var litt OP, ass. Hvorfor ja, kritter veldig ofte? Ja, jeg har krittet 100 100.000 med den på min 90-sjaman når jeg hadde den. Ja. Så det er ganske god futt i den, ja. Sånn. Skal vi porte? Kunne nesten brukt hardstone. Bare løper. Trykker på numlock. Ja. Ser ut som at du krittet der. Ja. Du hele tiden, jo. Vet du for noe? Det er OP-spill. Så lav kola nå. Nice. Ja. Den er egentlig veldig digg. Skal slås litt ekstra XP. Men, nå ser jeg det at nå har vi holdt på i nesten en halv time. Så jeg tror vi tar en stopp her, og så fortsetter vi her, sånn cirka herfra neste gang. Ja, da var det tegnet vi ut fra Janni og Jon Remi, og så sier jeg takk for nå. Yes, da snakkes vi. Snakkes. Hei.